Neste taler, som nåværende og kommende fylkesordfører i Akershus, Siri Hoveggen, deretter Rina Marianne Hansen. Takk skal du ha, dirigenter, partifeller. Om 20 år vil det bo nesten 400 000 nye innbyggere i Oslo Akershus. Det er mye folk. Og så kommer allerede i dag mesteparten av klimautslippene i vår region fra privatbilismen. Med mer folk trenger vi, og ikke minst miljøet, at flere kjører kollektivt og mindre kjører bil. Og så er det sånn fun fact om Akershus, for at det er sånn at allerede i dag så er Akershus det fylke i landet hvor vi kjører mest bil, og vi kjører også lengst. Tenkte jeg mange av dere ikke visste. Og så er vi glade, Jens, for jernbaneløftet. De har vi ventet på noen regjeringer. Det betyr dobbeltspor til Asker og Ski, samt oppgradering av Oslo-tunnelen, som er viktige investeringer for pendlere som skal ta toget hver eneste dag. Og så er det sånn at det er fylkeskommunens oppgave å drifte kollektivtrafikken regionalt. Det er en oppgave som jeg som medlem av fylkestinget tar alvorlig. Og så har vi en visjon om at flere må reise kollektivt. Og det er sånn at i Akershus så har vi ved siden av toget mange busser og båter som frakter folk til og fra jobb. Og så har vi gode planer, så har vi en tverrpolitisk enighet om viktige investeringer i fremtidens kollektivtrafikk. Men så er det sånn at hovedstadsområdet ikke trenger flere busser. De er fulle nok som de er. Det vi trenger nå er mer T-baner og flere trikker. Ahus er verdens mest moderne og beste sykehus. En baneforlengelse fra Furuset til Ahus og så videre til Lillestrøm er et prosjekt. En bane fra Fornebu via Lysaker til Oslo sentrum et annet. Og ikke minst en forlengelse av den gamle Kolsåsbanen til Rykking, hvor det bor mye folk, er viktige prosjekter for området. Så langt skal disse prosjektene finansieres av fylkeskommunen. Og i Akershus så betyr det bompenger. Vi skal i tillegg bruke de samme bompengene til bedre og sikrere veier. Og så har folk akseptert at de må være med å spleise, skal de få bedre veier og flere busser. Men det finnes en smertegrense for hvor mye bompenger folk er villige til å betale. Og i Oslo-området så bruker vi også bompenger til drift av kollektivtrafikken. Det betyr at den blir bedre dag for dag. Men allikevel så er ikke dette nok. Fordi å bygge T-banen og trikk koster enormt mye. Og derfor så vil Akershus Arbeiderparti, sammen med staten og hele Arbeiderpartiet, ha med en dugnad for en miljøinvestering som handler om å bygge flere baner i byer. Vi ønsker en nasjonal dugnad for bedre kollektivtrafikk, og med bedre og flere baneløsninger i byene. Og så må vi ha restriktive tiltak for privatbilismen. Alternativet er å stå i bilkø. Det ønsker vi ikke, og det har vi ikke råd til på vegne av miljøet. Det skal lønnes å reise kollektivt, og veier vil vi alltid ha råd til. Nå må vi bruke pengene på bedre kollektivtrafikk i byene. Jeg har en visjon om at folk som skal reise i Akershus skal våkne på morgenen og tenke på når går banen.